är mitt favoritkryss. Hej. Hej dere. Hvis du er en person som har TikTok, aldri kommer på For You og har lyst til å bli famous, så bare fortsett å se på. For nå skal jeg teste ut TikToks app. Ok, jeg har logget akkurat ut fra min bruker. Og jeg ser at det ikke kommer ned, for den brukeren har jeg hatt så mange år nå, og jeg kan virkelig ikke starte på nytt. Det kan jo det da, men det går kanskje fint, kanskje. Kanskje det går fint, ja, vi får se. Ok, så da bare egentlig skal jeg gjøre noe jeg aldri trodde jeg skulle gjøre. Og dette kommer til å... herregud, jeg kan ikke tro jeg skal gjøre det. Oh my god, jeg skal slette TikTok-appen og så laste den ned igjen. Ja, men der er TikTok ferdig. Ok. Så nå har jeg da lagd en bruker, som du ser, med... Åh, jeg kan ikke hette user. Det... Ok, så... Jeg vil ikke hette username, det har jeg tatt. Jeg vil hette... Sprudre. Rup. Say. Nei, cancel. Ok. Save. Set username. Så nå har jeg da sprudrer opp. Ja. Nice. No, no, let's do it again. One night stand. There you go. Ok, nå fikk jeg da... men jeg har siden jeg allerede har laget en video, så bare tar jeg inn den. Og hvis dere lurer, ja, det er jeg som har... redigeringen. Og hvis dere vil ha en tutorial på hvordan man lager sånn... Hvordan man lager sånn tegning og sånn, så... Hvis denne videoen da får 3 likes, så skal jeg lage en sånn tutorial, ok? Ok, så... Ja. Da bare skriver jeg noe sånn... First video... Altså, hjerte, og jeg ikke bryr om, ja. Mhm. Og så vil jeg helst ha noe... future this. Oi, dit. Da bare poster jeg den. Post now. Ok, så nå bare venter vi på at den... Skal, sånn, nå var den postet, og så nå da, og så, ikke sant, så venter vi bare på at noen skal like den, ikke sant, den er på For You, you know. Og så, den har ingen views enda, men den får jeg det etter hvert, så da kan jeg vise deg de appene jeg skal bruke. Og de appene jeg skal bruke er de dere ser nå. Jeg skal bare logge inn på alle, og så ses vi når jeg har gjort det. Ok, så nå har jeg logget inn på alle appene og tingene. Så da kan vi starte på TikStar. Som er noe sånt... der er sånn follow. Det er sånn hyggelig bilde derfra. Det er et halvt år gammelt, men ja, ja, det går bra. Så, stjerner. Ok, så hvis jeg følger disse personene, så får jeg en stjerne. Så det jeg tenkte å gjøre nå, da er at jeg følger. Og så endfører jeg dem senere, ok? Så da starter vi.
Ok dere, nå har jeg da 10 stjerner, som betyr at jeg kan få 5 følgere. Så hvis jeg bare gjør sånn, så må vi sjekke om jeg faktisk får det. Unring following. Jeg følger ikke 11 stykker, men greit nok. Ok, så, oi, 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 jeg følger de akkurat begynner å følge, ja. Det er mening. Ok, så vi skal bare... Sånn. Wow, oi shit, det funker. Ok, ingen har sett den her, det er trist. Men jeg kommer bare til å reposte den helt. Den er på for you, så... ja. Ok, men imens vi venter på den, så må jeg prøve Tick Tracker. Som... Nu likes 5 followers. Ok. Hva det for noe? What? Ok, nei, det skjønte jeg ikke nå, så da går vi det. Så her får jeg likes. Her får jeg da altså likes. Jeg tipper nok det er samme konsept, det med at man... Oi, en like? Hvem har liket? Så, Tick Boost. Da får man vel liksom like alle disse videoene da, også. Vi ses når jeg liker, ok? Jeg vet ikke helt hva jeg liker, men jeg liker noe, for å si det sånn. Ok, så nå har jeg da 20 stjerner, som gjør at jeg kan kjøpe 10 likes. Så da sjekker vi hvordan det funker. You currently have 1 like on this video. Okay. Jeg blir litt lei meg hvordan TikTok ikke er alltid at jeg kommer på For You, for at... jeg har satt litt som til sammen... Ja, det er for mange. Timer, ass. Tummenei. Åh, ja, 5 likes. Okay. Så jeg skal bare reposte denne videoen her helt til TikTok putter den på For You, så la oss bare, you know, starte med det. Ok. Oi, nå er 7 likes. 15 likes. Jeg kjøpte bare... Hæ? Jeg kjøpte bare 10, gjorde jeg ikke? Jeg kjøpte bare 10 likes. Jeg kjøpte bare 10 likes. 16 likes? ok. Jeg...
seriøst, hva skjer nå? Sånn, helt seriøst, hva skjer? Jeg har jo ikke... Jeg har ikke gjort noe. Å, herregud, dere har sett hva jeg har gjort. Jeg har ikke gjort noe sånn helt seriøst. Ok, ok, ok. Så, jeg tenker at jeg må finne ut av hva det her var. Så, la oss prøve det. Overview. Å ja, så den her. Å ja! Å! Det står sånn. Get fans. Ok. You can use games to get followers. Ok. Leon and our partners use cookies and other technologies and starting on accept follow, får jeg da liksom en gem? Vent da, let me see, får jeg nå liksom en gem? Ok, hvordan får jeg gem? I want gems. Oi! Nå fikk jeg, åja, oh, ok. Så når jeg følger dem, ikke sant, så får jeg så får jeg gems ting. Wow, vent da. Hvor mange trenger jeg liksom? Get 10 followers for 50k. 50, det skjer ikke alt for mer, ikke? 25 ganger. Det gidder ikke, det er nesten verre enn den andre. Så jeg tenker at jeg bare sitter her litt nå. Ok, Instagram følger da. Skal vi prøve det da? Skal vi se. Her. Instagram følgere. Jeg tenkte jeg skulle ta en ny video, men ja, ja. Ok, enter your Selinas 06. Ok. Får jeg prøve denne appen nå da? Continue. Ja, nei, vet du. Instagram, do you want to try the app for photos, likes, download, photo? Ok, vi bare prøver oss litt forskjellige ting. Ok, vet du hva? Jeg tror jeg skal lage en annen video på det her. Ok, vent da. Vi spleiser andre. It was nice and nice to know you always doing again. Ok, så jeg må bare følge dem på Instagram, er det det som er greia? Ok, nei, det skjer ikke, ass. Never. Bare glem det. Det skriver jeg aldri. Ok, så... Greia er at jeg må bare følge alle disse folka. Og så får jeg masse sånne ting, og så, ja. This is gonna be the best day of my life. This is gonna be the best. Oi, 17 likes, wow! Selina's getting famous. Please don't wake me now. 1, 2, 3, 4. Dun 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 dun. We're gonna be the best day of my life. Jeg kommer til å poste den her helt på nytt. Altså helt til jeg kommer på For You. Ja da, vi poster den på nytt. Helt til vi. I'm going to, you know, repost this every second until I'm getting on the For You page. Okay, I want to get on the For You page. Okay, dere, det er neste morgen jeg skal sjekke om det har fått noen likes, men før jeg sier noe om det, så skal jeg bare si noe på at i går så logget jeg inn på den andre brukeren min, og da plutselig var alle draftsene mine slettet,
Og det er liksom minner fra 3 år tilbake og sånn. For jeg har hatt brukere før den brukeren jeg hadde før jeg lagde den brukeren nå. Og der var det over 600 videoer. Så med minner og fra vi var yngre og alt mulig. Så det er jo litt trist å tenke på at jeg ikke har det lenger. Og da måtte jeg jo finne ut av hvorfor jeg hadde blitt slettet. Fordi at det var, da var jeg altså så sur og lei meg og ja. Jeg hadde bare så kvitt meg med TikTok og aldri se det igjen. Så, og da fant jeg ut at det er på grunn av, hvis du sletter TikTok, så kommer du, så mister du alle drafta dine. Og jeg har gjort det før, jeg har sluttet TikTok før fordi det klikket og sånn, og ikke noe problem. Men nå var det plutselig mye større problem, og ja, jeg mistet slett alle med mine draft. Så da er en liten advarsel til dere, ikke slett TikTok hvis dere vil ha deres drafts der, fordi nå har jeg mistet alle mine. Så ja. Men ja, da kan vi sjekke ut videoene. Jeg postet de 2 ganger til, og da enda jeg kommer på for YouTube. Det er litt trist. Den her har 17 likes, den har 1, og den har 1. Ok, men greien er at den appen her, de appene her, de er egentlig ganske bra. Så den Tickstar-appen, den vil jeg rate 5 av 6, for det tar veldig lang tid å gå både inn og ut av Tickstar. Er forresten den followers-appen, den appen man bruker for å følge det. Ok, jeg tror jeg bare slutter videoen der. Jeg håper du likte videoen, og hvis du likte videoen, trykk på like. Og hvis du får 3 likes, så lager jeg en tutorial på hvordan man lagde denne videoen. Så bare trykk på likes, så vi ses neste video. Trykk på abonner. Snakkes.